Ja, nå nærmer jula seg med stormskritt, og da er det jo klart at de som ikke har tenkt på julegave, de må tenke på det nå. Og det er viktig da å finne noe fornuftig og ikke kjøpe noe tull og dill og dall. Og da har vi en fantastisk forslag fra Bondelaget, og det er et medlemskap i Norges Bondelag. Og da kan du gjerne spørre hva som er fordelen med det, og det er jo fordelen med at du får være med og syte for at vi får en rein og god mat, og vi får veldig mange andre fordeler.